Hei, Elika. Nå kommer det en låt som passer veldig bra på det her tidspunktet i døgnet, altså midt på natta. Og da skjønner du jo sikkert at det er Nattpolskan jeg har tenkt å spille. Og det, ja. Nei, den er jo bare en av et par tre absolutt favoritter som du har laga. Thank you.